Da har jeg fått med meg Sven Andreas Horgen fra Universitetet i Sør-Øst-Norge. Hei Sven, velkommen. Hei Magnus. Vi har jo samarbeidet mye opp igjennom, og nå lurer jeg på, hva tenker du er den store fordelen med undervisningsmetoden Flipped Classroom? Ja, jeg tenker at Flipped Classroom det jo en metode som gjør at læreren har en måte å strukturere undervisning og læring på. Der studentene eller elevene blir aktive, der de kan jobbe sammen gruppevis, løse problemer, få veiledning av læreren, og rett og slett utnytte fellesskapet i et klasserom. Hva tenker du er forskjellen på en typ tidligere undervisningsøkt du hadde, og undervisningsøkter nå med Flipped Classroom? Med Flipped Classroom så vil jo lærerens rolle forandres, det er hovedsaken. Fra å bli formidler til å bli mer veileder og fasilitator for læring. Så det kan jo gjøres ved å lage asynkront lærestoff som formidles i forkant. Typisk gjennom video, men ikke nødvendigvis. Det kan også være å henvise til artikler som skal leses, bøker som skal gjøres, eller læringsaktiviteter som skaper et grunnlag som gjør at man kan møtes i klasserommet og få bedre utbytte av tida sammen. Ja, for forskning sier jo at studenter forbereder seg mer til undervisningen når det er snakk om en flipped classroom-setting eller en tradisjonell setting. Hva kan vi bruke tiden på campus, på skolen på, nå i det flippede klasserommet kontra tidligere? Ja, tidligere så var jo masse tid allokert til å høre på formidling og notere det læreren kanskje skrev på tavla eller gikk gjennom. Mens nå er det gjort i forkant som en foraktivitet, og da har man plutselig tid til å diskutere, til å samtale, til å løse problemer sammen, analysere vanskelige læringssituasjoner eller utfordringer, læringsutfordringer. Og hvis man relaterer det til Blooms taksonomi, så kan man si at formidlingen skjer på de lavere ordens Blooms-nivå, som kunnskap og forståelse og formidling. Mens når man møter sammen, så kan man mer bruke tid på kognitivt krevende aktiviteter som er de øverste nivåene i Blooms, der man analyserer, der man skaper, der man oppnår forståelse og fasiliterer dybdelæring. Så i en setting i Flipped Classroom så ser du for deg mer samarbeidslæring enn i de tradisjonelle undervisningsmiljøene med forelesning? Ja, på en måte. Man kan også si at du kan rendyrke mer tid til individuell oppgaveløsning hvis man vil det. Men mange erfaringsmessig ser verdien av å støtte opp under et sosiokonstruktivistisk læringssyn, der man møtes og samarbeider om problemstillinger og lærer i fellesskap. Og løser ting sammen ved å tenke at man utfyller hverandre, og gjennom diskusjon, gjennom dialog, gjennom felles refleksjon, så utvikler man ny kunnskap. Hvordan forandres studentrollen i det flippede klasserommet? Ja, det er interessant. Og viktige begrep der er selvregulert læring og metalæring, og refleksjon rundt egen læring. Vi ser at elever og studenter som lykkes i med Flipped Classroom som metode, de har etter hvert en stor evne til å styre sin egen undervisning, eller sin egen læring. De møter forberedt, de reflekterer over sin egen læringsstil, og de bruker teknikker og verktøy for å løse problemer på en måte som passer med seg selv og det fellesskapet de lærer i. Så de har en reflekterende holdning til sin egen læring, rett og slett. Og det tror jeg kanskje er det viktigste, men også litt utfordrende, for da må jo læreren fasilitere det når det ikke går helt bra. Så må man på en måte legge til rette for at studentene kan hjelpes i retning mot å bli bevisst på sin egen læring.